Da rådet samlet. Fjerde etasjes råd som skal svare på de viktigste spørsmålene i livet. Og på det ene laget har vi Martha og Christian. Hei. Hjertelig velkommen til denne konkurransen. Hei. Takk. Og så har vi Henrik og Ulrikke. Hei. Hei. Lagene skal konkurrere om å gi de beste løsningene på de viktigste spørsmålene i livet. Og vi starter med team Martha og Christian. Takk. Det kjempepluss. Ja, så bra. Hva sa du? Det kjempepluss. Det kjempepluss. Stort pluss at vi begynner. Hva det? Kjempepluss. Det første spørsmålet hvordan ligger man når man bor hjemme? Sex? Altså når du bor hos foreldrene dine. Ja. Altså hvordan ligger man hjemme? Stille er jo et nøkkelord. Ja. Ja. Så du får de med deg hjem før foreldrene er hjemme, ja. Og så sørger du for å sparke de ut igjen. Det er det som er konklusjonen. Nei, da man kan jo ha folk man er glad i, forelsket i. Kjæreste med når foreldrene er der også. Ja. Men moren min er sykemeldt. Hva gjør jeg med henne? Hun er hjemme hele tiden. Ja. Er hun sengeliggende? Ja, hun er sengeliggende. Gjør de en annen etasje? Hvertfall en annen seng. Jeg har masse venner som hadde sex utendørs. Hadde med seg piknik og pikk. Nick. Og tok ut... Poeng for den. Tusen takk. Nei! Oh, ja, poeng for den. Jeg elsker henne. Ja. Og så ut med teppet og... Ut med teppet og... Ut med teppet. Ja. Jeg begynte å gråte av den vitsen din. Sant? Men da er jo hyggelig da også, sikkert. Jeg lå ikke når jeg var 18. Fant ikke ut da. Men liksom, mange av venninnene mine gjorde det. Noen gjorde det til og med på trampolinen på natten. Bare for å slippe å være i samme hus som foreldre. Her er det masse løsninger. Men da tror jeg at de foreldrene, de har fortrengt mye skviking fra trampolinen, ja. Tror jeg. Konklusjonen vår er altså, ligg ute, det er behagelig, og... Det er det jo ikke. Det kommer jo helt an på hvor det ligger, Henrik Farley. Ja, jeg vet ikke hvor mye det har vært i naturen, men det er noen harde ting. Jeg har lagt meg mye i naturen, og det er veldig vondt mange steder. Det jeg synes er problematisk her, da, med tanke på at det er litt... ekstrem seksuell adferd å ha sex ute. Så jeg synes faktisk ikke man skal oppfordre til det. Nei, ikke er det så ekstremt? Det er veldig uvanlig. Det er ikke så uvanlig. Det er ganske uvanlig. Synes du det? Det er ikke alle russ. Ikke alle russ, noen russ. Men russ er ikke vanlig. Jeg trodde det var russ, og det ble dårlig. Det var ikke sånn. Dere har dekket ute. Ja. Da kan vi dekke inne da, hvordan man skal ligge inne. Med foreldre til stede. Ikke helt til stede, men i huset. Og da er det noen teknikker man kan bruke. Nummer én. Jeg trodde du skulle si noe. Nei, nummer én. Nummer én. Ha på deg flere par sokker, både på føttene og på hendene. Så du ikke lager... Ja, for det er føttene som lager lyd. Og hendene. Ja, nå... Nei, men det er helt reelt. Det er fint å informere foreldrene om at man er to. Mm. For hvis foreldrene ikke vet at dere er to, så vil de fleste... foreldre muligens komme inn bare for å hilse på og si noe sånn, hei, jeg er hjemme fra jobb. Så det er viktig å i hvert fall understreke det. Vi er to, bare så dere vet det. Ja. Det er mulig det skjer noe her. Vær åpen med foreldre. Men det der synes jeg var litt lekkert. Fordi du sier ikke, husk at det skal foregå sex her. Det sier du ikke. Du sier, husk at vi er to, pappa. Vi er to. Blunk. Fill in the blanks, du vet aldri. Jeg synes det er et veldig godt råd. Men implicit så sier man, husk at vi skal ha sex her. Det kommer ikke helt unna. Jo, men, det er helt greit. Der legger vi ansvaret over til foreldre. Så får foreldre deal med den konfrontasjonen det er at den eksistensielle konfrontasjonen at barna dine begynner å ligge. Ja. Det får foreldrene deal med. Og hvis de da kommer inn, så må de akseptere at det er de som har satt seg i den situasjonen av å se sønnen eller datteren sin ligge. Fordi man har sagt, vi er to, pappa. Og hvis han da kommer inn og prøver å gjøre det til tre... Her er det noe bixit og rød saft. Til dere. Og ble nei! Det jeg tror de fleste foreldre, hvis de hører det fra barnet sitt, at det er, husk at vi er to da. Ja. Da tror jeg ikke, da skjønner de greia. Ja. Da kommer ikke de inn med Bixit og rød saft, med mindre de er syke i hodet. Ja. Og da har du et større problem. Vi har fått veldig gode svar her. Jeg synes begge lag har vært flinke. Det er vanskelig for meg å velge mellom det ulovlige svaret og det praktiske svaret. Men det må nok gi poenget til team Henrik Ulrikke. Nei, vi... Hva skulle Ulrikke ha alle penger? Da
Spit in my hand, peasant! Ok, greit. Den er jo denne loppen fra nå. Dere kommer til å se mye mer. Men ikke folk er dere kvarlig bra med. Det er bare det. Nei, jeg tenkte at vi skulle gjøre... Duska det på meg? Nei, jeg tror... Nei. Det var bare god parfyme. Nå skjønner jeg ingenting. Det er... Takk. Det er det mest samtidig jeg har sett henne. Jeg merker at jeg blir rød i fjeset. Du er det. Du må ha mye sånn. Åja. Neste spørsmål går da til... Neste spørsmål går til denne duoen, hvor maktbalansen har skiftet 100% de siste 30 sekundene. Og spørsmålet er, når er det greit å jukse på eksamen? Man kan jukse mens eksamensvakten ser bort. Ja. Er det lov? Så det er ikke noe etisk... Nei, det er jo, nei det, du kan jukse når du ikke blir tatt. Ja. Mm. Er det det andre? Mm. Noter. Fordi hvis man gjør noe kriminelt, Christian, og man ikke blir tatt, har man da gjort noe kriminelt? Godt spørsmål. Ja. Jeg tenker at du sitter der på eksamen, og så skulle du gjerne ha lært det du skulle ha lært, men du har ikke lært det du skulle ha lært, og det er fullt, det er veldig... Fordi man har vært to, for eksempel, hjemme. For eksempel. Det har vært mye park. Ja. Så tenker jeg at da må man rett og slett bare gjøre det beste ut av situasjonen, smelle opp en Google Translate, og håpe på det beste. Ja. Det er alltid lov å jukse på eksamen. Det er alltid lov å jukse på eksamen. Men mindre sånn, du blir tatt. Men så det er ikke noen grense sånn, i disse tilfellene er det greit, eller der man tar de mulighetene man får? Ja, og hvis du er god til å jukse, så synes jeg du skal få lov til å jukse. Mm. Hvis du ikke blir tatt for å jukse, så burde du få lov til å jukse. Ja. For da har du jobbet likehvert med juksinga som du kunne ha jobbet med skolearbeidet. Nettopp, og det finnes mange kule måter å jukse på. Og jeg tenker, nå har vi kjørt den veien vi har kjørt. Det var ikke det jeg trodde vi skulle ende opp. Men nå er vi på juksebølgen, og da har jeg en teknikk. Som muligens gir noe pluss i boka. De. Som er rett og slett, det er lov å ha med seg drikke inn på eksamenshallen. Og det du gjør da, er at du tar den der... Etikett. Takk. Nå! Nå skulle jeg ønske at du gjør sånn. Jo, tar etiketten, fjerner den, og så scanner du den, og legger den inn i Photoshop, og så kan du fylle ut, fordi det er masse tekst på ingredienser og alt mulig, fyller ut med de formlene og sånn du trenger, så da er det bare masse tall, så du kan bytte ut tallene i for eksempel den der... Oppskriften. inn i oppskriften, og så limer du den fast igjen. Og den eneste måten da at sensor skjønner at du har juksa, er jo da om de faktisk leser gjennom hele etiketten og på alle etikettene. Veldig bra svar. En annen ting er også å lagre hele pensum da, på PC-en, for nå er det jo digital levetid, tidsalder, levealder. Bare lagre de svarene på datamaskinen din og bruk dem. Men du kommer inn i en sånn portal når du skal skrive eksamen. Ja, det er greit. Jeg jobber også i utdanningsdirektoratet, som seniorrådgiver der. Og hvis dere er ferdig, så hadde det vært interessant å forsøke å svare på dette spørsmålet her. Hvordan er du seniorrådgiver? Er ikke du sånn 26? 27 blitt. Åja, ok. Men da, det er grensen fra junior til seniorrådgiver. Du ser på utdanning og sånn. I dag snakker vi om juksing. Greit eller ikke? Med meg har jeg Martha. Ja, nei, men da var vi ferdige da. Ja, vi er ferdige. Bra, bra svar. Jo da, men jeg følte dere var jo på en måte ved veis ende med det dere ville svare. La oss si for eksempel til religionseksamen som jeg kom opp i. Jeg brukte veldig lang tid på å studere flittig. Som en flittig student, som et ekorn som samlet hasselnøtter i skogen, så brukte jeg lang tid og valgte bare de mest kunnskapsrike nøttene. Altså, jeg gikk til verks på en slik måte at jeg fikk gi meg mest mulig kunnskap før jeg skulle til eksamen. Så kommer det da et annet ekorn som ikke har studert like nøtter, ikke har spart like mye informasjon til vinteren, på en måte. Men han jukser. Det vil jeg ha syntes vært fryktelig provoserende hvis Jonathan, for eksempel, kommer inn og sier at han fikk sekser, fordi han har lest på 9 Mountain Dew-flasker som han på mystisk vis har klart å drikke i løpet av en 4-timers eksamen. Det er veldig relatable, fordi Martha pleier å drikke 9 Mountain Dew-flasker. Men det mener jeg at hvis han har med seg 9 Mountain Dew med jukselapp, så må han på en måte drikke alle for at det ikke skal bli mistenksom. Men jeg vil komme med forslag om at jeg synes... Egentlig ikke. Jeg vil ikke oppfordre til juksing.
Som er. Men jeg synes det er greit å prøve. Fordi når man gjør sånn som du gjør, da, man legger veldig mye innsats i jukselapper, da lærer du altså, egentlig. Altså, jeg har bare juksa en gang. Ja. Ja. Man hypotetisk. Lærer jo egentlig da, og jeg har også prøvd å lage jukselapper. Men så innså jeg at nå har jeg jo lurt meg selv, for jeg har jo egentlig lært. Faen, altså. Dette var utdanning og sånn. Mitt navn er Heidar Munn. Og vi ses igjen neste uke, direkte fra Helsfyr. For der ligger utdanningsdirektoratet. Ha det! Fikk du mye bank da du gikk på skolen? Ikke så mye, faktisk. Hva har du, Emil? Greia er at jeg er helt enig med Kristian. Jeg synes det er mobilig. Råne du! Tørte du å se Ulrikke øynene når du sa det? For det tror jeg ikke du gjorde. Grusomt! Det var der den pausen kom fra. Ja, men jeg synes at det er fra en som... Den ekstrem læringsavferd. Ok, jeg har en replikk. Og driver på sånn at jeg klarte ikke uten å le ekkelt og spyttende. Men hva tenker du, Martha? Nei, jeg tenker jo at man skal ikke juksa. Altså, hvor skal du ende opp i livet da? Skal du drive og juksa deg til ting her? Skal du juksa deg til alt? Da går ikke an. Så det jo, altså, jeg, selv om at jeg personlig klarte, altså, muligens, nei, jeg fikk to i alt. Jeg gjorde alt på. Alt på videregående fikk jeg to i. Men jeg stod med juksa. Ok, takk. Ja, men det er nettopp det. Du burde jo juksa. Nei, jo, nei. Det er to måter å oppnå suksess. Og det er penger, og så er det juks. Eller å være smart. Kjøp meg da. Kjøp suksessfull. Jeg sitter jo her. Ja. Boom. En liten replikk. I den der høye hesten av et skip du driver og flyter ut på. Å, den høye hesten. Det er preposisjoner. Du lærte deg sikkert å juksa. Vet du hva? Når man legger på skip, så er man i et skip. Er du inne i en høy hest? Nettopp. Og hvis du hadde latt meg ta en liten anekdote... Den trojanske hest, skjønner du. Det hjelper det godt. Det var... Poenget mitt da, er at du sitter der oppe på din... Du sitter der oppe på din høye hest i et skip som flyter rett mot en isbre. Og dette laget her er den isbreen du flyter mot. Fordi du sier at man ikke kan jukse da, og så begynner du å si, se på meg, jeg fikk toer, og her sitter jeg den dag i dag. Men, vet du hva? Jeg har hørt en liten historie som du har fortalt, om at du fikk en jobb fordi du løy om hvilke kameraer du kunne bruke. Og så møtte du opp, du kunne ikke bruke kamera, du hadde løyet om det, og så lærte du deg å bruke det kamera. Er ikke det å jukse, og er ikke det en grunn for at du er her den dag i dag? Hva er svaret ditt? Kristian skal svare for meg. Er ikke det det samme? Nei, fordi... Jo. Nei. For å si, da kan du jo lære deg det i løpet av noen dager. Hvis du kommer og møter opp i en eller annen sånn størselig gymsal, som de der er der, så er det bare sånn, nei, dette kan jeg, vet du hva? Det lærer jeg meg i løpet av de fire timene jeg har eksamen. Nei. Det er ikke det som er poenget. Det er ikke det som er poenget. Men det var det som hadde vært den direkte overførte greia der. Ja. Og jeg føler meg truffe, Henrik. Hva er dette for noe utlegger meg på denne måten her? For å runde av, så tror jeg det. Fy faen! Så tror jeg det. Jeg bare går, jeg. Har du shorts på deg? Helst skal man ikke jukse. Men er det krise, så kan du gjøre det. Men husk at læring er kjærlighet. Skal du ikke ha high-five? Ja, hvorfor ikke? Jeg likte det. Du ikke, jeg er ikke riktig det handler om. Hør ikke god high-five. Og kunnskap er makt, ikke sant? Så det er litt det samme når du lærer deg det. Det er bare viktig at du sier det når det er tid for det. Og dette, da er Ulrikke sa nå, var det da meg og Kristian mente. Så da er våres konklusjon. Ja, du har fortsatt ikke... Hva er konklusjonen deres? Hva er deres konklusjon? Konklusjonen er at ikke juks. Da, og jukser ikke. Du var vel? Nei, du gjorde ikke. Du løy? Du sitter og utleverer meg på denne måten. Jævla drittfyr. Det er du som er en drittdame for at du jukser for å få jobb, da. Ja, funker det, ja. Ja, nettopp. Nei, det er ikke det samme, overført betydning. Det er ikke det samme. Det funket. Juksing funket. Kristian sa det jo så fint. Han sa jo da, jeg lerte meg jo da kameraet der. Kvelden før. Og ble det fint? Ja, gud. Jeg er veldig imponert over at jeg tror kanskje Ulrikke leder det her nå. Sånn totalt. Jeg vet ikke. Men jeg synes dere har vært veldig flinke alle sammen. Mm. Men jeg må nok gi poenget til Ulrikke og Henrik. Fanteri! Siste spørsmålet er 3 poeng. Og det går til dere, aller først. Ja, takk. Og det er et vakkert lite spørsmål. Hvordan får man nye venner? Jukser. Greia er at jeg nå er, har det seg sånn, liksom når du skal få deg en ny venn, det er nett som å flørte litt. Du sender en liten DM på Insta. Hvis det er liksom, denne personen er morsom på Instagram, DM. Og så DM tilbake, en liten DM til. Og så er det sånn, oi, skal du på den festen der?
Ja, men kult. Då kanske vi snackas där. Du var där och snackade med. Ska du på den festen där? Alltså, är det någon ämne till det som många? Ja. Minuspoäng. Du är nog så sur. Kan det få något? Mista ja, all makt. Men jag menar, den flörteprocess och till slut så har du ändt upp med en ny vän och då är ja, nåt som har Så det du säger börjar i det små. Börjar i det små. Och ta kontakt med de du liker. Ja. Vad kan en liten melding vara? En liten melding kan vara sån haha. Ja, vet du vad? Send en meme. Send en meme. Hvis, hvis for eksempel Henrik då. Ja. Vi är ju fiender. Men hvis du hade lagt ut noe morsomt på story for eksempel, så kunne jeg da sendt haha. Så det ville økt med 10% vennskap. Selv om du ikke har så mange venner, så betyr ikke det at det noe galt med deg. Det kan hende det at de vennene er feil venner. Og da skal ikke du henge med dem, da skal du henge med noen andre. Mm. Så hvis du har få venner, så er de feil venner? Ja. Da må du finne noen andre venner. Som er mange. Kan jeg legge til en ting? Spørs om jeg er enig i det. Du kan prøve. Ok, så kan du si om du er enig eller ikke på slutten. At det å ha få venner betyr ikke nødvendigvis at du trenger flere venner. Det er ikke noe øvre eller nedre grense på hvor mange gode venner du trenger. Så hva er konklusjonen deres? Vær deg selv. Mm. Vær åpen og ikke vær redd for... Altså, det er jo en klassisk greie det der «If you can't handle me at my worst, you don't deserve me at my best». Best. Yes. Og det er veldig mye sannhet i det, at... Ikke på en måte legge på et skall eller en maske når du møter nye folk. Fordi da kan det være at de blir venn med noe du ikke er. Og da kommer ikke det til å være. Du finner på nye ting. Men det er greit. Ledelsen i rådet har hatt møte i mitt hode. Og dette er jo en trepoengsoppgave som er veldig kritisk. Jeg synes faktisk det har vært helt sykt fine svar fra begge lag. Men det var faktisk en liten oppsummering på slutten der som gjorde susen for meg. Og seieren går... til team Ulrikke. Ja! Dere får en fantastisk premie av meg, som er isen jeg ikke rakk å spise i sted. Åh, en! Og taperne får ingenting. Nei. Og vi skal ha en is uansett, så det gjelder vi ikke sammen. Tusen takk for at dere så på rådet vårt. Fjerde etasje er tilbake. Vil du ha litt av den? Men kjør da, kjør Nora, kjør Nora. Vi vant! Hvorfor er du så sur, da?